Hei alle sammen. Mitt høydepunkt for denne sesongen er skåringen min mot Sarpsborg her hjemme. Jeg husker at jeg snapper ballen, og så er det lett jogg fram til motsatt mål. Får lagt den over på venstre og skårer med venstre. Så vil jeg også si tusen takk for all støtte i år og ønsker deg en riktig god jul. Sarpsborg og Lotte, han klarer ikke å ta vare på muligheten til å bygge opp noe nytt. Her kommer Edersen med høy fart fremover. Skal han få skutt selv av Edersen? Ole Edersen sender Strømsgodt opp med 5-2. Innbytteren takker for tilliten og skårer mot Sarpsborg 08 akkurat som han gjorde mot samme lag. Den gang på bortebane forrige sesong.